sitter utenfor hos Pia, skal inn og spise frokost sammen med henne. Jeg våkna av meg selv i dag, 6:00. Jeg er ikke helt sikker på når jeg sovna. Jeg tror jeg sovna før 12:00. Men jeg våkna i hvert fall av meg selv 6:00, og så våkna Mikkel 7:30. Og det er en stund siden, for å si det sånn, at jeg våkner av meg selv. Neida, det er kjekt det. Men i hvert fall skal bli godt med litt frokost. Og så skal jeg bake pitabrød i dag, som jeg nevnte. Jeg tror jeg har funnet oppskriften jeg har lyst til å bruke. Så vi får se. Jeg må også innom butikken etterpå, for vi må ha mer melk til helgen. God morgen. Jakka på, veska med. Alt er klart for å dra på behandling. Prøve å fokusere på det i dag. Og ikke på alt som foregår med farmor. Men ja, i dag så skal vi holde foredrag om oss selv. Glede meg. Ikke i det hele tatt. Pita-brøddeigen er ferdig og står nå til heving. Den skal heve til dobbel størrelse. Jeg trenger jo ikke å steke dem før etterpå, så jeg tror jeg bare lar dem heve til jeg skal steke dem, egentlig. Nå skal jeg se på et par YouTube-videoer, tenkte jeg. Og så skal jeg spise litt lunsj. Og så vet jeg ikke hva annet som skjer. Jeg skal jo etter hvert hente mamma og så dra opp på DPS og ha denne pårørende-samtalen for Pia. Så det blir bra. Da får vi se hva vi finner på i mellomtida. Da er vi hjemme hos meg. Vi har spist en veldig god middag. Vært sammen litt. Men jeg er så sliten i dag at den ble litt tidlig kvelden. Disse ukene... Jeg er spesielt sliten på slutten av uka, men jeg er sliten i løpet av uka. Men i dag så har det vært ekstra spesielt fordi... For det første skal jeg ha framføring, og det... Det er jo skummelt, og så skulle jeg ha da pårørende møte med Guro og mamma og behandleren min. Men jeg vil jo si at det gikk fint da, i hvert fall. Det gikk jo fint, men jeg var mer nervøs for det enn jeg er på en måte når jeg er der i behandling, liksom. Men hvorfor var du nervøs for det? Jeg vet ikke. Fordi at jeg forteller jo dere om stort sett, altså jeg tror ikke det er noe jeg ikke har fortalt dere om. Altså det jeg følte at kom nytt i dag, var jo på en måte hvordan han forklarte lidelsen, liksom da. Ja. Dere fikk litt teori i dag, ja. Som jeg ikke har gitt dere på en måte. Ja. Men jeg vet ikke hvorfor jeg var nervøs i dag, ja, men... Nei, men du skal jo få lov til å være nervøs, det er ikke det. Du kan ikke noe... Men det gikk bra da, det var ikke noe å være redd for. Pita-brød ble også veldig bra. Ja, det ble det. For å hoppe den her på alt. De puffa seg opp sånn som de skulle og greier. Ja. Så Guro kan det der med gjærbakst. Jeg lurte på om jeg skulle ta en dobbelt batch en gang, og så ta og så fryse den. Ja, det er sikkert ikke så dumt da. Mm. For det var hva var det som var oppi? Ja, mel, vann, gjær, sukker og salt og olje. Ja, ikke sant. Så det er liksom ikke noen sånne fancy-pansy greier som du ikke har heller, liksom. Nei. Så det var bra. Lurt. Ja. Men vi har bestemt oss for å avslutte litt tidlig i dag. Det kommer ikke til å skje noe mer hjemme hos noen av oss. Så da tar vi kvelden. Jeg skal redigere tidlig, så jeg og Petter får sett på litt Magnum PI, for nå har vi ikke sett på det siden tirsdagen eller noe sånt. Nei, da må dere få sett på det i dag. Så da sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en fin fredag, og at dere får en fin dag i morgen. Og så ses vi i morgen.